Og så lovte jeg deg jo en overraskelse. Ikke sant? Og det kommer nå, for vi har nemlig en kortvokst i huset, stand-upper Vidar Leto. Ta godt imot han! Velkommen skal du være. Tusen takk. Jenny, da kan du bare komme på min venstre, og så får jeg Vidar på. Bare trekk inn. Vidar, du er stand-upper, og så er du også med i årets utgave av Charterfeber. Ja. Sånn helt, helt kort. Hva kan vi vente oss av årets sesong? Det er jo veldig mange som tenker at Charter er et veldig smålig program. Mm. Men dere får et lite kort innblikk i vår lille tur til Sør-Afrika, da vi besøkte småfolket der nede. Småfolket? Ja. Ok. Ja, det er veldig ryddig å ta oss med. Takk skal du ha. Men det som er med deg, Vidar, det er at du også lenge har båret på en drøm. Ja, fordi overalt hvor jeg går, så har jeg gjennom mange år fått alltid spørsmålet, har du vært med på Fangene på fortet? Og det er jo rett og slett fordi at alle tenker at jeg ligner jo på, hva det heter? Daniel Frank. Daniel Frank, ja, ikke sant? Ja, riktig, ja. Og derfor så tenker jeg, for jeg er egentlig så forbanna på Fangene på fortet nå, at jeg har lyst til å bare hevne meg litt på da Fangene på fortets fremste representant. Mm. Det er meg. Det er TV3-dronninga. Og vi har jo fått noen madrasser her, så vi skal da drive litt... Nei, Gud, hva skal skje nå? Vi skal kjøre litt... Vi kjører litt Jenny-kasting, rett og slett. Ja, okay. Ja, kortvokst som kaster Jenny! Ja. Ja, det er helt fantastisk. Ja, det er helt utrolig. Ok, hvordan skal vi gjøre dette? Da bare... Ja, som cirka... Nei, hvis du bare bretter deg over her nå... Sånn. Oi, oi, oi. Bra. Skal du kaste henne helt fort dit? Ja, ja. Dette her blir et veldig sånn småløp. Så da skal vi se. Det er veldig smålig av deg. Ja. Oh, nei, dette er bra. Og... Oi! Slo du deg? Jeg vil ikke at du slår deg. Jeg slår meg ikke. Dette her klarer ikke jeg å toppe, så da sier jeg at showman er ferdig for i kveld. Takk til Dag Sørås. Ikke si toppe, sånn. Toppe. Er det, ja. Takk til Enes Kammer. Det er veldig nedverdigende. Takk til Dag Sørås. Takk til deg, Vidar Leto. Veldig bra kastet, men du gikk litt langt. Vi ses i morgen. Da kommer bokslegendene og rivalene Ole Klemmensen og Thomas Hansvold. Takk for i dag! Takk for i dag!